Hei sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode i Byggetips med Martings. I dag skal vi se på et lite triks vi kan gjøre på veggene dine for å gjøre dem litt mer interessant. Og så skal jeg sies, ta her fungerer best på store bygg. Ikke så veldig godt på små, de funker på små også, men jo større bygget, jo bedre er det. Så dere er klar over det. Det jeg har tenkt vi skal se på i dag, det er gradient. Og det vil rett og slett si at du har mange typer blokker som du bygger opp på hverandre. Så du får liksom gå fra mørkt til litt lysere til lys til veldig lyst. Og du graderer det over til blokkene sine. Eller forskjellige blokker, kan du si. Og da vil jeg at vi skal gå for cobblestone, og vi kan gå for andesite. Ja, vi kan kanskje bruke stone, typa, der. Og tøff. Da har vi tøff, cobblestone, andesite og stein. Det funker. Og måten man lærer ta på er at du må egentlig bare bygge og prøve deg frem da, for det er ikke noe jeg kan lære deg, men jeg kan vise dere en teknikk, eller hvordan det går an til å gjøre det. Så, nå har jeg jo et lag med tøff. Det er en veldig mørk blokk. En blokk som er hakket lysere enn tøff, det er jo cobblestone. Så hvis jeg da legger på cobblestone over her, jeg prøver aldri å få en 100% rett. Så har vi gjort det sånn. Da har vi en gradient fra tøff over til cobblestone. Og nå må dere også være klare over at sånne ting som tar skal ikke nytes herfra. Det skal skjes på avstand. Så dere er klare over det. Og så synes jeg vi kan bruke litt andesite over her igjen. Sånn som det. Og så kan vi avslutte med stein. Sånn. Der har vi en gradient fra tøff til cobblestone, andesite til stein. Og på nærme så ser det kanskje ikke det beste ut, men hvis vi fær si lite sekunder hit kanskje, så ser det ikke så dumt ut. Da har veggen din plutselig texture, og den ser litt bedre ut enn den ville ha gjort hvis det bare vært en helt flat vegg med stein eller cobblestone. Men igjen, det her tror jeg fungerer best på litt større bygg som dere ser. Og så skal dere få et tips til om han har kommet til gradient. Velg blokket innenfor samme fargespektere. Hvis det gir mening. Hvis vi går inn her nå, så skal dere få se. Hvis det er noe, nå har jo jeg valgt cobblestone. Og tøff. Og andesite. Og stone. Hvor er du stone? Stone. Det er de fire blokkene der jeg har valgt meg i til å bygge der. Da kommer ikke jeg plutselig inn og legger inn den. Red sandstone. Derfor den er ikke en del av de fargene der. Det er en helt annen farge. Samme som at jeg plutselig kommer ikke inn i redstone-blokk og legger inn i det, for det passer ikke inn. Så det kan være greit å tenke over når dere driver med sånn gradient som dette her, at dere velger dem med samme farge. Texturen. Texturen har ikke så mye å si, men fargespektret har litt å si. Det har vært egentlig en ganske kort video, folkens, for nå har vi gjort det jeg vil ha. Men, vil dere lære mer av gradient, så sjekk ut to kanaler her på YouTube. Han ene heter Grind. Han er en fantastisk bygger. Og han andre heter Good Time with Scar. Han er en fantastisk bygger. Det jeg har lært av Gradient, har jeg lært av dem to han. Så jeg anbefaler å sjekke dem ut. Nå må dere like videoen hvis dere likte dere så. Gjerne abonner på kanalen hvis dere er nye. Det setter utrolig stor pris på. Så snakkes en helt annen dag, en helt annen episode. Ha det bra.